Sånn, da begynner vi rett og slett å ta opp. Da er det tid for praktisk programmering igjen. Dere har levert, jeg tror alle som er på forelesning i hvert fall har levert Oblig 5, kanskje. Jeg vet ikke om Lars har rettet allerede enda det. Vet dere bedre enn meg. Men jeg har laget en ny en. Så får vi se hva som står på den. Nå står det i hvert fall oppgave 6 der. Innleveringsfrist om 9 dager etter labben på onsdagen, sånn at vi får fullt utbytte av alle labbene. Det blir 4 labber. Og så er det bare en kombinasjon av oppgave 4 og 5. Så sånn sett så er det litt snilt. Det som er slemt, er at dere som noen gang leser inn data om en familie fra en fil som ligger på nettet, men dere får ikke fritt valg av datastruktur. Det skal være en liste som inneholder objekter eller klasseinstanser. Det betyr at det er første gang jeg tvinger dere til å lage en klasse. Hvis vi hopper ned hit, så står det at du skal opprette en helt enkel personklasse som inneholder 4 instansvariabler. Navnet på personen, fødselsdatoen, bosted og kjønn. Og så er det som vanlig, vi ser på fila for å skjønne formatet. Det blir veldig tydelig når du leser fila, for den gangen her har jeg skrevet det i fila. Og så sier jeg allerede nå at fødselsdatoene er sånn som i oppgave 5, at de er på enten det formatet, eller noe ukjent. Ohoi! Da må dere velge hva dere gjør. Altså dataene dine er skitne, rett og slett. Og da er det ikke noe fasit. Så det er opp til dere å være kreative. Og så har jeg, i mitt eksempel, har jeg bare lagt inn en linje med skitten data. Men hvis dere har lyst, så kan dere utvide med litt flere eksempler på skittende data. Når vi skal lese inn de to datostrengene her, så skal vi den gangen her ikke bruke regulære uttrykk. Vi skal bruke string p-time, hvor p-en står for parse. Dere brukte jo string f-time for å formatere når dere gjorde oppgave 5. Når du bruker denne string ptime, så er det nok, vil du oppdage, nødvendig å bruke try except. Så mer enn det sier jeg ikke akkurat nå, men det oppdager dere fort. Uten det så blir det veldig vanskelig. Så har vi noen spørringer som skal gjøres. Det minner jo om spørringene i oppgave 4. Først informasjon om treet. Hvor mange personer er det der? Og snittalderen. Og for å være snill med dere, så tok jeg det i dager der da. For da blir det veldig lett å regne ut. Det er ikke dager hele veien da. Og så skal vi bare skrive ut navn og bosted for alle menn. Vi skal skrive ut navn og alder i år for alle kvinner. Så skal vi skrive ut navnet på familiemedlemmene, sortert alfabetisk. Vi skal skrive ut navn og alder i år, sortert etter alder. Og vi skal kunne skrive ut navnene gruppert per måned de er født i. Og som vanlig så skal dette være ikke bare alt sammen som skrives ut, men brukeren skal få samme menyen som han hadde i oppgave 4 for å kunne spørre om det her. Og fila den ser, hvis lenka er riktig, den ser bare feil ut for kodinga er feil, men det kan vi ut F8, hvor har du gjemt den? Unicode. Så her står det en kommentar i starten av fila at formatet er navn, fødselsdato og bosted og kjønn skilt med hash eller skigartegn eller firkantast eller hva dere velger å kalle det. Hvor fødselsdato burde ha formatet enten år først eller år slutt. Men så ser du ganske tidlig at han Per Persson han har feil format. Så her er det noen som har lagt det inn, og som har vært usikre på formatet og lagt det feil. Så når dere i oppgave får beskjed om å løse problemet, så er det ikke den spesifikke linja dere skal løse, men mulige feil av den typen. Men det er opp til dere å velge hva dere gjør.
Ja. Og det betyr også at dere må være i stand til å fjerne de kommentarlinjene, ikke sant, når dere leser det inn. Fordi kommentarlinjene er i filformatet. Så de linjene kunne vært hvor som helst i fila. De som starter med en skigartegn. Så er det en ting jeg ikke har sagt eksplisitt, men det kan kanskje være greit å si det til dere da. Det er at når dere lagrer inn det her i den personklassen, eller som instansvariabler, så er jo navn, det er en tekststreng, bosted er en tekststreng, kjønn kan også være en tekststreng, eller det kan være en boolean, altså at den er mann eller ikke mann, hvis dere vil. Det gjør dere akkurat som dere vil med. Men den som er viktig, er den fødselsdatoen der. Når jeg kommer hjem i kveld, så skal jeg skrive det eksplisitt, men den fødselsdatoen skal ikke være strengen som ligger i fila, men det skal være et datoobjekt. Akkurat sånn som dere gjorde i oppgave 5, dere tok datostrengen og gjorde om til et datoobjekt. Det dere skal lagre i personklassen er altså et datoobjekt, ikke datostrengen. Hvis ikke, så måtte dere drive og gjort en konvertering av hver gang dere brukte det. Og det er utrolig lite ineffektivt. Det er utrolig ineffektivt, unnskyld. Så, men jeg skal påpeke det, jeg skal skrive det i en parentes bak her. Men det der er altså tenkt en, som et datoobjekt. Og det er jo fordi at det gjør alt sammen her himla mye lettere. For at hvis du ikke hadde hatt det som en datostreng der, så måtte du ha konvertert den til dato for hver eneste spørring nedover. Ja, så hva er målet med den her? Jo, det er å lære seg å lage en klasse. Det er veldig lett, men dere har ikke gjort det før, eller jeg har ikke tvunget dere til å gjøre det før. Dere skal terpe på for-løkker, dere skal repetere data, dato mener jeg, og så skal dere få prøve try og accept for første gang. Og så ser dere også at her at det er noen sorteringsgreier og sånt, så dere får lov til å trene på å sortere enda en gang. Ikke sant? Når det gjelder personklassen så er jeg veldig snill. Jeg sier ikke noen spesielle krav til den bortsett fra hvordan instansvariabler den skal ha. Det som vi ikke har pratet så mye om, det er jo at det er vanlig å ha get-funksjoner for å hente ut verdier, men jeg tvinger ikke dere til å bruke det. Men hvis dere har lyst, så kan dere google på get og set methods for klasser, og da vil dere se at det er metoder som brukes for å hente ut og sette verdiene. Men i dette tilfellet her, så vil du sette alle verdiene når du initialiserer objektet, og siden navnet ikke endrer seg, fødselsdatoen ikke endrer seg, ja, bosted kunne jo ha endret seg da, men ikke mens du kjører programmet, og heller ikke kjønnet endrer seg mens du kjører programmet, så trenger du egentlig ikke noen set-metoder, men du kunne sett for at du lagde noen get-metoder. Men det fungerer rett frem også, å bare hente det ut som attributtverdier. Så her er det bare å putle. Ta utgangspunkt i det dere har fra før. Oppgave 4 vil på en måte gi rammeverket for alt med spørringer. Oppgave 5 gir deg alt for å lese fra URL-en. Og konvertering fra datostreng, det blir noen ny erfaring, for at dere ikke får lov til å bruke regulære uttrykk, eller split, eller noe som helst annet. Dere skal bruke string p-time. Og så er det mer jobbing med sånn datoobjekter, egentlig. Så det er, ja. Det var det beste jeg kom på i dag morges. Så dere får leve med det. Men begynn allerede i morgen, da. Og så var spørsmålet, skulle vi ta og gå gjennomgå oblig 5 nå? Men så er det ganske mange, det er en del som ikke har levert, da. Noen som vet om utsettelse og sånn. Skal vi ta det på onsdagen i stedet for. Ja. Derfor så skal vi prøve å gjøre en praktisk ting i dag i stedet for. Vi skal gjøre noe som var veldig, veldig vanlig før. Så det... Nå til dags så har de fleste webtjenester eller nettsteder, de har det som kalles et API. Application Programming Interface, som gjør at du kan gjøre spørringer mot dem og få dataene tilbake. For eksempel som JSON, som vi så vidt på sist. Men hvis det er en tjeneste som ikke tilbyr det,
så er det en teknikk som heter scraping, som rett og slett betyr å skrape resultatene av hjemmesida eller en nettside. Og det fungerer kjempebra, så vi skal lage prøve da, å lage vår egen telefonkatalog oppslag fra kommandolinja. Og jeg tenker at vi kan prøve å basere oss på gule sider. Person. Nei, person kan vi godt ta. Ja. Hans Hansen, det blir vel mange treff. Der dukket det opp i hvert fall én først der. Så når det kommer et søk, så ser vi URL-en der oppe. Den er person, result, og så er det navnet. Hvor mellomrommet har blitt om til en pluss, så det er URL-enkoda. Og så for moros skyld, så kan vi... Nå er det litt sånn serverdrift-vindu her, svart vindu. VGET. Vi bare laster den i denne siden der. Sånn. Hans. Pluss Hansen. Ja, det gikk fint det. Hans Hansen. Vi bare søker litt nedover i en file her. Der, ja. Jo, jo, jo. Kjempefint. Kjempebra. Det jeg bare testet nå var at vi faktisk fikk lov til å laste ned siden, så det er ikke sånn at det må kjøres i nettleseren. Det går helt fint å laste ned fra kommandolinja. Det betyr at det går også fint å laste ned i Python. Så det vi skal gjøre da, det er å laste ned den siden. Og da får vi masse HTML sånn som det her. Og så skal vi gjøre det som da kalles å scrape ut det som er resultatene. Og nå så dere at jeg drev og søkte nedover i teksten. Og da trenger dere ikke egentlig kunne noe HTML, men dere kan bare se litt sånn på, ok, her er det hit, så vi har truffet noe, og det er det første treffet, for det er data hit. Det er første gang jeg ser på det her, så jeg klurer like mye som dere nå. Og så ser vi at her har vi navnet, og så har vi address, hit address, og har vi ikke telefon, jo, her, class, hit phone number, og der står telefonnummer, og la oss si at det er det vi er ute etter. Så det eneste vi trenger er å laste ned den HTML-siden, og så få noen til å parse det for oss, og så plukke ut det elementet her, som vi ser har... Vi kan klare å finne det ut ganske fort, fordi at klassen til det er hit phone number, som rett og slett betyr funnet telefonnummer, ikke sant? Det er det programmererne har kalt det. Vi kunne brukt regulære uttrykk på det her. Det hadde faktisk gått fint. Men det er enda mer skittent enn å bruke en modul. Så vi skal prøve å finne en modul for det her. For nå har vi funnet ut hva vi har lyst til å gjøre. Vi har rett og slett lyst til å... Vi har lyst til å kunne skrive Python, telefonbok, og så... Hans Hansen, for eksempel. Vi kan godt ta den. Og så skal han returnere bare telefonnummeret til Hans Hansen. Det er enkelt og greit. Så det er målet vårt. Så... Greit. Og vi har funnet ut at det formatet på URL-en, vi har sett litt på HTML-koden. Og da må vi få tak i verktøyene våre, sånn at vi klarer å... og gjøre det her. Vi kan først for så vidt vekk med det. Nei, vi kan gå på... Nå må jeg klare å gi inn et navn som ikke matcher en modul vi har tenkt å bruke senere da. Det går bra den gangen her, for vi har ingen som heter telefonbok. Punktum py. Ja, det har vi lyst til å endre. Sånn.
Jeg ser jeg klarte å skrive feil. Gjør jeg ikke det? Jeg kan godt kalle den telefon når det er telefon. Så url. Akkurat nå så skal vi forholde oss til, altså når vi driver og tester, så gjør vi det enkelt. Da hardkoder vi inn den URL-en vi skal holde på med. Så har vi den. From urllib import url open. Er vi ikke enige om det? Og så da vil jeg si bare HTML. Det er det vi skal ha tak i. Url open url. Og så kan vi vel si read på hele greia. Sånn. Og så bare for å se at det virker, så printer vi ut HTML-en. Der har vi et eller annet. Så tenkte jeg skulle ha PowerShell igjen. Så Python med forbehold om alle mulige slags skrivefeil og sånn. Hvorfor? Hva er skrivefeilen? Er det sånn at jeg må faktisk jukse? Dere har gjort det her, så dere skal huske det. Kom igjen, fortell meg hva jeg har gjort feil. Vi har nettopp gjort det der. Nei, vi er på Python 3 nå, så det skulle gå fint. Nei, kanskje vi bare skal... Er det ikke det den heter da? Så pinlig. Jeg må si hvem som finner ut først da, av oss alle sammen her. Vi går på tutorial da. Av og til så blir jeg lei. Ok, da skal vi gjøre det sånn. Greit. Vi har snakket mye om at vi kan gjøre sånn som det her. Python import urllib. Nå skal vi sånn, og så sier vi dir urllib. Og så føyk det nå med flere linjer. Det var irriterende. Ok, urllib. Nei, ikke der heller. Vi får gå her på urllib eksempel. Ok, så der ser vi feilen. Punktum request. Ja, greit. Sånn går det. Det er litt skuffende. Ikke av dere, men av meg. Da har vi klura nok. Kunne vi ha funnet ut? Nei. Yeah, supert. Masse HTML over skjermen. Så det her må vi gjøre noe med, for det her er jo ikke spesielt lesbart. Og da er det vi skal lære det som egentlig var målet i dag, da. Og det er at det er hvordan vi finner pakker for Python. Alle programmeringsspråk har pakkearkiv og package manager som lar deg installere pakker. Så i gamle dager så hadde vi det som het Perl. Og det hadde CPAN som sitt arkiv. Comprehensive Perl Archive Network. Men for Python så har vi PyPI. Python Package Index.
Så dit skal vi gå. Pi pi. Rett og slett. Og de pakkene som er der, de kan vi installere med pip. Eller pip, som vi så tidligere. Så da kan vi jo gå inn her. Og her er det jo masse rart. Her kan vi søke. Eller vi kan, nå holder jeg på med Python 3, så jeg kan gå til lista over Python 3 pakker. Tikk, tikk, tikk. La meg kverne ferdig da. Eller skal vi gjøre sånn, og så er vi utålmodige og klikker en gang til, siden man våkner da. Jeg hadde tenkt å lete igjennom, da, liksom være litt sånn nybegynner sammen med dere, i stedet for å fortelle dere fasiten. Men hvis det skal være så tregt, så er det spørsmålet om jeg har tid til det. Der kom den da. Ok, så det her er alle pakkene som er porta til Python 3, eller skrevet for Python 3. Så her er det jo masse, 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 masse rart. Forskjellig. Mye artig også. Og ting som vi aldri kommer til å få bruk for. Så nedover her da, så hvis man vet at det heter scrape, så kan man begynne å lete. Så der har vi en, men den ser du at den henter fra jurisdictions using clarity election system, så det var ikke den. Linkgrabber, den lar deg hente ut lenker fra en nettside, nei, det var litt spesielt. Her kan vi laste ned URL-bilder, whatever. Aha. Sånn kan vi holde på nedover. Og den kunne vi ha brukt. Og så har vi en som heter bare scrape. Og sånn er virkeligheten da. Når du står og skal gjøre et valg, så vet du ikke hva som er best. Og noen sånne arkiv, de har en sånn popularitetsindeks, sånn at dere kan velge det som er populært og anta at det er bra. Eller så kan dere google. Jeg skal gjøre et par søk ned og se om jeg treffer den jeg hadde tenkt til å ha tak i. Her ser dere at det er masse. Det var en for å hente fra avisa Morningstar, hvis du har lyst til å ha nyhetene derfra. Så går vi nedover. Der har vi en for en hub API. Jeg lurer på om vi har vært igjennom snart. Nei, der kom inget. Det er den vi skal ha. Helt åpenbart. Den høres jo best ut. Beautiful Soup 4. Nei, det hadde dere ikke funnet ut. Men et Google-søk ville fortalt dere det. Hvis dere hadde på en måte søkt etter Python og package og den funksjonaliteten dere var ute etter, så ville dere ha fått en bloggoppføring eller et eller annet, for de fortalte dere at det var tre valg, og du bør velge en av de fordi en eller annen grunn. Og der er det, det er ikke noen måte å finne ut enn å prøve å feile på. Så vi skal ha den. Tikk, tikk, tikk. Det gikk litt tregt nå. Det gikk mye raskere i går kveld når jeg var testet. Så der er det noen andre da, som driver og overbelaster. Jeg, i mellomtiden så kan jeg se om jeg kan bare kopiere den. Der kom den. Vi ser den er tilgjengelig både for Python 2 og 3. Og så står det litt nedover her. Det er ikke så nøye. Vi skal se om vi kan gå til kommando. Hadde vi PowerShell? Der hadde vi PowerShell. Pip. Install. Beautiful Soup 4. Og det her har jeg ikke gjort på forhånd. Så det her var bare å krysse fingrene og alt sammen. Successfully installed. Ja. Ok. Og nå skal vi altså gjøre det samme. Altså, nå har vi aldri brukt det her før. Hvordan finner vi frem? Det enkleste er å se om det står noe fornuftig her. Og her står det homepage. Og så står det documentation. Og så en quick start. Så det de har som quickstart er et HTML-dokument. Men det har jo vi allerede lastet ned, ikke sant? Så vi trenger ikke definere det der. Så vi kan gå rett ned hit.
Så vi kan altså fra BS4, som er Beautiful Soup 4, import Beautiful Soup. Jeg skal forresten forklare hvorfor dette er suppe etterpå. Og det der er tekststrengen vår som inneholder all HTML-en. Og så forteller vi hvilken tolker vi skal bruke. Er det HTML eller er det XML? Det er egentlig det du spør etter. Og så kan vi ta med den der Soup Prettify og se om den funker. Det er ikke sikkert, for det dokumentet vårt er ganske stygt. Så der hadde vi, i stedet for print HTML nå, så liker jeg alltid å ha import-statementene øverst, da samler vi der. Og så skal jeg kalle det HTML-suppe. Og så kalte vi det vi fant som HTML. Og så skal vi ta HTML-suppe-prettify, bare for å se om det funker da. Og det er jo to ting som kan gå gærent her. Det ene er at den der HTML-tolkeren vår ikke finnes. For vi installerte jo bare Beautiful Soup. Og det andre som kan gå gærent er at den ikke klarer å prettify det, fordi at det HTML-en vi hadde var så innmari stygg. Så vi må jo bare prøve. Ser dere forskjellen? Husker dere i sted så var det lange, stygge linjer. Nå er det masse fine innrykk. Dere så at jeg gikk. Hvis vi scroller litt oppover, så ser dere at det er, hvis vi kommer opp, ser dere masse fint, så her er det, for dere som har sett litt HTML før, så ser dere at her er et list item med innrykk og, ja, helt perfekt. Så det funket det. Så det vi skal gjøre nå, det er altså å finne, hva var det vi skulle finne? Vi hadde jo sett på den, vi hadde juksa og sett på kildekoden, at det enkleste for oss, det var rett og slett å finne den der, en span som har klasse hitphone number. Ok, kanskje det står noe i dokumentasjonen. Som eksempler, jo, her står det nedover da de forskjellige tingene som er definert som standard, men de som er artige, det er jo de her. Soup find all. Da kan vi begynne å finne ting som gjør det mulig å trekke ut alt det vi vil ha. Så det vi trenger er altså en som finner alle span som har en klasse. Så de eksemplene som her, her finner du alle lenker, og her finner du den som har ID-en link 3, og der har vi noen klassegreier der oppe. Så vi må finne ut hvordan denne find all fungerer. Rett og slett. Vi kan kanskje bruke den der også. Skal vi se. Se om vi har noen dokumentasjon på den da. Find all. Ok, string true, og så her er find. Ja, vi må ha litt mer hjelp enn det. Så vi skal ha en vi skulle gjerne hatt, hvor har de gjort av det da? Burde det stått på find all her, så burde det stått hvordan de brukte en klasse. Men inntil vi finner det, så kan vi kan begynne med å kanskje det funker den der. Vi prøver det. Det jeg lette etter var, nå skal vi ikke skrive ut lenger, det jeg lette etter var jo mulighet til å finne en span som hadde en gitt klasse. Men jeg kan prøve å ikke bry meg om det foreløpig, og bare ta med den der. Du så den du før meg, gjorde du den? Ja, hvor hen? Searching by CSS. Se der ja, der står noe find all. Irriterende.
Så var det bare Klas. Ja, det er... Hvorfor sto det ikke på Find All i stedet for dem? Der vi var i sted. Men da gjør vi det da. Ja, phone numbers. Sånn, og så tar vi bare og printer det ut. Vi ser om det funker. Da var vi enige om at det var syntaks som var riktig. Class. Ja, vi prøver det. Og så går vi hit. Så prøver vi igjen. Ja, og så er det ikke superdefined, for jeg kalte det for HTML-sup, selvfølgelig, bare for å alltid endre eksemplene, det er jo lurt. Ja. Ah! Yes! Hva har vi her? Jo, her har vi alle telefonnummerne til folk som heter Hans Hansen. Og det er jo en del i telefonkatalogen, selvfølgelig. Lista nedover. Det så jo ikke så veldig fint ut, for vi har med den her spanen nå. Og den har vi jo egentlig ikke så lyst til å ha med. Så da spørs det om kanskje de har en hjelpefunksjon som lar oss ta det vekk. Er vi så heldige? Da vil vi se. Rart. Pretty print, output format, get text kanskje. Ja, vi prøver det. Og så tar vi, og så gjør vi om det her til en forløkke. For number in phone numbers. Så klarte jeg å skrive numbers uten B på begge plassene. Det er veldig bra. Så prøver vi number get text da. Med en print. Uten å ha lest noe særlig dokumentasjon. Vi bare tar en sjanse. Ta-ta! Og så sier vi egentlig at vi er fornøyde med å ha fått ut de 10 første kanskje. Kan vi ta med det også, bare for moros skyld? Ja, hvordan gjør vi det best da? Ja, det er en passelig oppgave for dere å finne ut. Hvis vi skal ha ut, ja? While? Ja, det kan vi gjøre. Vi kan si while, og så kan vi telle. Vi kan også telle i den her, og så sier vi bare break i den nå når vi har kommet til 10. Men hvis vi har lyst til å la være å telle da. Jeg synes det var et veldig bra forslag forresten, for det er liksom rett frem. Bare tell. Start med 0, og så legger du til 1 hele tiden, og så avbryter du. Husker dere hvordan vi slicer en liste? Vi trekker ut bare et gitt sett med elementer. Det kaller det top numbers da. Phone numbers fra 0 til 9. Top phone numbers. Dette kan tenke seg å gå gærent, for jeg vet ikke om denne phone numbers er en liste. Dere vet at av og til er disse tingene iteratorer i stedet for. Og da er det ikke alltid det går, men da kan vi gjøre det om til en liste. Men vi prøver sånn først. Ja, jeg kan ta men jeg kan, eller jeg kan ta det med. Ja, der funket det helt fint. Der har vi de 10 første treffene på
på antall til på telefonnummer. Og nå skal det jo sies at telefonkatalogen eller gule sider gir oss ikke noen prioritert liste. Det vi nå kunne ha begynt å gjøre her for å ha det litt artigere, det er, og som dere kan få gjøre hvis dere vil, det er å legge til litt mer informasjon. For eksempel byen den personen bor i. Og da må dere gå tilbake til kildekoden for å... Hvordan fungerer det? Jo, inni et sånt adresseelement som starter der, og som slutter... Ja, hvor nå slutter det hen da? Det er ikke så godt å si. Det kan vi finne ut. Der nede slutter det. Det startet der, og så slutter det der nede. Det ble fint når det ble markert. Inni her så ligger hvor han bor, og så ligger telefonnummeret der. Så hvis vi klarer å hente ut et adresseelement som inneholder den tekststrengen der, og inni det samme elementet henter ut den spanen som har klasse hit phone number, så har vi altså den personen som bor i Tananger sitt nummer. Det kan også fortsatt være flere. Og det her skal jeg ikke løse flere, det kan dere putle med selv. Men sånn holder man på. Og det her er et klassisk eksempel på hva man gjør med bibliotek. Og så klurer man litt i begynnelsen, sånn som jeg gjorde. Og så finner man ut av det etter hvert. Men det her er en utrolig artig teknikk da. Det var skitpopulært før alle de her API-ene kom. For det lå så mye nyttig der ute. Men du måtte hele tiden drive og navigere deg frem, men så kunne du bare sitte da, enten på... Nå gjør vi det på kommandolinja, ikke sant? Vi sitter her i... Og så skriver vi Python telefonbok. Men du hadde jo ikke trengt å gjøre det sånn. Du kunne jo laget et fint lite grensesnitt med noen knapper, sånn som vi gjorde så vidt forrige gang. Så fyller du inn telefonnummeret ditt, så klikker du på det, og så får du opp resultatet bare... Eller du fyller inn navnet, og så får du bare opp telefonnummeret. Hva minner det her om? Jo, det minner jo veldig om sånne apper da, som vi har på telefonen, hvor vi ikke gidder å gå på en nettside, men vi starter opp en app, og så gjør vi et eller annet. Sånne små type operasjoner. Og de løser vi kjempelett ved screen scraping, eller web scraping, eller hva noe du kaller det. Ja? Største forskjell mellom scraping og API? Nei, det største forskjellen er at det her ikke er robust. I det øyeblikket, hva har vi basert oss på hvis vi ser på koden? Kjempebra spørsmål. Vi har basert oss på det der. At klassen alltid heter hit phone number, og at det ligger i en span. Ja, hva hvis de endrer formatering da? Og hva hvis de endrer klassenavnet til hit phone number uten bindestrekk? Da slutter det å virke med en gang. Og så må vi oppdatere skriptet vårt, og så virker det en stund helt til de gjør en endring. Og derfor så har man sluttet med det her da. Men altså, det er veldig fint for hobbybruk, men skulle du ha solgt en mobilapp som var basert på den funksjonaliteten her, så ville du fått veldig mange misfornøyde kunder hver gang du ikke fikk med deg at de endret kildekoden sin på gule sider. Det andre er at det ofte ikke er lov da. Altså, gule sider har bruksvilkår som sier at du kan bruke det som privatperson. Altså, så jeg kan gjøre det her nå, og dere kan gjøre det hjemme, men hvis du lager en tjeneste som gjør det, så er det forbudt. For vi kunne jo nå lagde oss en kopi av gule sider. Hans sine gule sider uten reklame. Det hadde jo vært helt fantastisk. Hvor jeg gjorde, det eneste siden vi gjorde var at den hadde et søkefelt, og når du skrev inn navnet der, så gikk det et lite Python-skript som hentet ned nettsida til gule sider, og presenterte svaret uten all den skiten rundt. Ja. Så API bruker gule sider sin, hvis de endrer på noe, så endrer det også programmet ditt seg. Ja, altså API-et det er et definert grensesnitt til dataene som de har. Så da lover leverandøren at det skal være stabilt. Det er dokumentert hvordan det skal være. Det er regler for bruken. Og det gir deg den stabiliteten som det her ikke gir. Men det er alltid betingelser på det da, så du kan sannsynligvis betale for å få tilgang til gule sider sine data. Hvis man tar utgangspunkt i Google da, som har veldig mange sånne tjenester, så vil de typisk gi deg gratis tilgang for et gitt antall forespørsler. Så driver du et hobby-nettsted, går det helt fint,
Er du kommersiell aktør med 50 000 treff om dagen, så må du begynne å betale. Så Google Maps er et godt eksempel på en API. De har et API for Google Søk også, hvor det er litt forskjellige krav til det. Så det er masse sånne ting som du kan gjøre. Det som fortsatt er populært, det er for eksempel å parse YouTube sine sider for å trekke ut lenkene, for der er det ikke noe, alltid noe godt API for å få ut alt sammen. Det er et godt API for å få ut dine egne data. Hvis dere for eksempel er inne på Himmel.x for å se forelesningen i det kurset her, så er den lista med forelesninger der hentet ut med POP-API-et til Google fra YouTube sin spilleliste. Så det går helt automatisk. Så når jeg eller noen andre klikker på rediger på Himmel.x, så sendes det en forespørsel til YouTube sitt API, som returnerer alle videoene som finnes i spillelista, og så sjekker vi bare om det er noen nye. Og så oppdaterer vi Himmel.x. Men det kunne du da gjort med scraping i stedet for. Kunne du laste ned all HTML-koden, og så kunne du ha sett om det var noen nye filmer der. Men når det er dine egne filmer, så er det lettere å gjøre det med et API. Så de ukene som kommer nå, fremover, i tillegg til de her obligatoriske oppgavene, så vil vi gjøre sånne ting som det her. Det er ikke alltid det vil være så uproft, eller hobbyaktig som det her. Noen ganger så vil det være litt mer profesjonelt, men poenget er å vise dere at det ligger mye der ute som gjør at dere kan gjøre snedige ting da. Og jeg synes jo det her er gøy da, men det er jo fordi at jeg er 100 år gammel, eller i hvert fall over 40. Så jeg har sett hvordan det var før. Jeg foreslo at dere, når dere trenger en pause fra obliggen, når dere er lei av den, så kan dere jo ta tak i den her og se om dere kan gjøre den bedre. Som et minimum så kan dere jo i hvert fall lese inn navnet fra kommandolinja. Det kan være tøft nok, det er fordi at det må kodes riktig. Hva skjer når det, for å si det på en annen måte, hva skjer når du har æ, ø og å i navnet? Hvordan ser det ut her da? Og så kan dere se om dere får til det her med å legge til by, som jeg skisserte at dere kanskje kan gjøre. Ja. Jeg skal ta en siste ting. Jeg skal på møte 2:30, så vi kommer ikke så mye lenger enn det her i dag. Men jeg skal si en ting om regulære uttrykk, som egentlig vi kunne sagt som en del av Oblig 5, men det er greit å si det alene. Så jeg må bare se om vi... Eksempel 1. Eksempel 2. Nå har jeg lært meg å hive på eksempel, da, sånn at ikke vi... Nå heter den riktig nok modulen ikke regular, den heter jo bare re, så der hadde det gått bra. Det jeg har lyst til å vise, det er bare hvordan vi tenker. Og noen har jo hørt meg si det her, så de får jo bare leve med det. Something found, nothing found. Og så skal vi ha en tekst her, som er den vi skal søke i. Og hva skal vi ha? Prøv å finne et godt eksempel da. Ja. La oss bare holde oss til den der. Det er den vi skal søke i, og så skal vi gjøre nesten det som dere kunne gjort i obliggen. Vi skal plukke ut bestanddelene i den der. Ja, så den skal vi søke i. Så den skriver vi inn der. Og så hvis vi skal drive og lage et regulært uttrykk som skal matche den der, så er faktisk trikset å først lime inn det du skal matche.
Og så skal vi gjøre det mer generelt etter hvert. Ok, hvis du skal ta bort slutten der, så er det hva som helst, så mange ganger du vil. Ok? Så vet vi at et siffer, det er skråstrekk D, og et siffer til, det er skråstrekk D, eller bakover backslash da. Sånn, og så skal vi la det mellomrommet stå, og så går vi frem her, og det vet vi at det er to tall. Ja, ok. Bare la oss gjøre det sånn foreløpig. Og så vet vi at punktum, det matcher hva som helst. Så hvis du faktisk skal ha punktummet, så må du escape det. Greit. Og så har vi måneden her. Ja, hvordan matcher vi den da? Hva vet vi om den? Nei, det er litt vanskelig fordi at det her kan jo være på litt forskjellig språk og litt sånn. Og det kan være små og store bokstaver. Men altså en start er å si at det ikke skal være mellomrom. Det er jo ikke sikkert at det er sant da. Men for norsk og engelsk så går det veldig fint, for der er månedene ett ord, ikke sant? Det er ikke delt opp i, det er ingen måneder som har to ord, det er ett enkelt ord. På andre språk så finnes det sikkert, men på norsk og engelsk og sånn så går det der fint. Så vi har altså to tall fulgt av et punktum, to mellomrom, noe som ikke er et mellomrom, flere ganger for at det er pluss, og så et mellomrom, og så fire tall, og så et mellomrom, og så whatever. Og så hvis vi er ute etter, la oss begynne med å si at vi er ute etter årstallet da. Da vet vi at vi må gruppere ut den. Så må vi prøve å kjøre det her, bare for å verifisere at vi finner omtrent det vi er ute etter. Skal vi se, og den finner jo da hele gruppa først. Ikke sant? Hele uttrykket som vi matcha. Men vi var ute etter den første parentesen. Så vi må prøve å kjøre det en gang til. Ok, 2014. Det var fint. Og da er det som mange av dere gjorde i jobblingen, var selvfølgelig å hive på flere parenteser for å matche alt det andre. Så det skal vi gjøre. Vi skal ta hive der. Punktum er vi ikke interessert i. Månedsnavnet som tekst er vi interessert i. Og så er vi kanskje interessert i den siste bak der også. Det er jo ikke gitt. Og så akkurat nå så orker jeg ikke formatere det så fint, så vi bare sier komma grupp 1 og grupp 2 og grupp 3. Det holder det. Jeg kan ta med grupp 4 også, som er den siste biten. Unbalanced parentheses, hvor hen? Inni det regulære uttrykket. Ja, ser dere der? Den skulle vært der. Ja, greit. Og nå ser det litt teit ut da, for vi får akkurat den samme strengen. Så burde kanskje... Hva skal vi se? Skal vi gjøre sånn da? For å få litt mellomrom mellom de. Og så skal vi leke oss litt rande til slutt. Format. Altså den går dit. Og så ser du at jeg bomma der. Sånn, ble det mellomrom nå sånn som det skal. En sånn til da, nå da. Ja, så der har vi de fire bestanddelene våre. Ok, så nå har vi gjort på en måte, og det her, det funker faktisk veldig godt. Ta utgangspunkt i den strengen du
skal jobbe med, og så bytte ut de forskjellige bestanddelene med hva det skal være. Så det eneste som jeg gjorde litt fort, det var jo den her, ikke sant, hvor jeg tok oktober, og så bytte jeg det kjapt om til ikke mellomrom flere ganger. Men der altså kunne gjort det samme, bytte ut hver enkelt bokstav, med enten bokstavspesialvisninger eller med ikke mellomrom. Og så må man jo begynne å teste her da. La oss si at det er 2. oktober. Nothing found. Ok, så det er ikke... Da er det ikke robust det vi har gjort. Da må vi begynne å gå igjennom og se hva er det som... Jo, den her, det er ikke alltid det er 2 siffer. Det er enten 1 siffer, eller 1 til. Ok. Ja, det funker fint. Men hvis det er... Hvis det står noe sånt da, det er selvfølgelig ikke en gyldig dato eller noe sånt, så burde vi ikke match, burde vi ikke truffet den. Men det gjør vi nå. Da må vi tenke igjen, hvordan angir vi det? Jo, enten så bruker vi de her krølleparentesene for å angi antall, eller så tar vi en vertikalstrek for å dele de to. Så nå skal vi se. Så enten så er det 1 tegn, eller så er det 2 tegn. Ser du den vertikale streken der? Det betyr en gruppe hvor det er enten det er før eller etter. Enten 1 eller 2. Så da ser du at da tar den med seg bare 22. Og så dropper den tegnet foran der. Om det er riktig valg eller ei, det er en helt annen sak. Men den tar i hvert fall ikke og viser det. Alternativet til det her er selvfølgelig de her krølleparentesene. Og så sier vi 1 til 2. Og når vi husker det, så husker vi også at vi kan gjøre det her borte også. Og si at det skal være akkurat 4. Og det er bare sånn at det er jo det her folk har gjort når dere ser et sånt her vanvittig regulært uttrykk, hvor det er kjempekompakt. Det er nesten umulig å skjønne noe som helst, så har de jo begynt. Og så har de gjort det mer og mer og mer kompakt. Og noen få, de gjør det her så ofte at de skriver det sånn rett ut. Men de fleste, de jobber seg nedover. Og så ser de hvordan kan du gjøre det mest mulig elegant blir det da ofte. Og det funker selvfølgelig fortsatt. Jeg skal ta bort den 222. Og så skal jeg ta med en siste ting. Hva skjer hvis jeg gjør sånn nå da? Det var litt kjiperen. Ikke sant? Den siste der. Som... Og da må vi bruke spørsmålstegnet. Og så må vi passe på at det mellomrommet der, det er vel strengt tatt også frivillig. Så vi tar og dytter det inn i den gruppa. Og så sier vi at hele gruppa er enten til stede eller ikke. Så de her multiplisitetene, for å si det sånn, eller kardinalitet som det heter på fint, antallet, om det er 0 eller 1, 0 eller mange, eller 1 eller mange, de kan vi bruke overalt. Så her bruker jeg det på 1 tegn, det spesialtegnet som matcher alt. Her bruker jeg det på den gruppa her, som ikke matcher mellomrom. Og her bruker jeg det på en parentesisert gruppe. Så jeg kan bruke det overalt. Funker som bare det, håper jeg. Yay! Og så står det noen, fordi at vi har ingen fjerde gruppe i akkurat den tekststrengen vi var i nå. Hvis vi går tilbake og ser, så står det ingenting her. Men hvis vi skriver tull rett bak der, så dukker den opp igjen som mellomrom. Så dukker den opp igjen. Det som vi ikke har vært innom i regulære uttrykk, som er utrolig kraftig, det er å se bakover og forover. Altså du matcher noe kun hvis det står noe eller ikke står noe rett foran. Eller du matcher noe hvis det står eller ikke står noe rett bak. Det der skal jeg ikke vise dere. Jeg skal ikke tvinge dere til å bruke det eller noe som helst. Men det er en vanvittig kraftig søkemekanisme. Altså du kan finne et ord og matche det kun hvis det står et eller annet foran. Eller hvis det ikke står noe foran. Og det
det der løser som regel, hvis du skal prøve å skrive det som vanlig kode da, la oss tenke at du skulle ta en tekststreng, og så deler du den opp i hvert enkel bokstav, og så lager du deg forløkker som løper over det og sånn, så tar det deg fort 20-30 linjer. Men på regulært uttrykk så er det altså ett utsang for en look back og look ahead. Så vær obs på det, at sånne vanskelige ting, hvor du driver og skal søke gjennom en tekststreng basert på hva som ligger før eller etter, det kan lett løses med regulære uttrykk. Men det er ikke så lett å huske hva det er alltid. Og da hadde jeg tenkt til å slutte for i dag. Da har vi holdt på en liten time. Så ja, dere kan begynne å putle på obliggen. Dere kan holde på litt med den beautiful soup. Jeg glemte forresten å si hvorfor det var suppe. Hvorfor det kalles suppe. Og det er fordi at den HTML-standarden, den er det nesten ingen som følger. Så derfor så er nettsidene består rett og slett av en suppe av tegn, i stedet for en gyldig HTML-fil, sånn som det burde vært. Og derfor så innførte man noe som heter XML, hvor det her med gyldighet er et strengt krav, og det krasjer hvis ikke. Men alt det som er nettsider, er som regel ugyldig. Og da kan vi jo ta bare én ting da. Og det er litt artig. Validator.org. Den sjekker om nettsiden er gyldig eller ei. Så vi kan for eksempel sjekke om den nettsiden her, de som driver validatoren, er, om den er gyldig. Yay, de klarte det. Men så er det jo noen man tror er teknologisk veldig, veldig dyktige. Google. Hvis man tar og sjekker de, så vil man si at de pleier vanligvis ikke å... Hvor står den? Revalidate, kanskje der? Eller må jeg gå på forsiden? Ja, ok da. Jeg kan trykke enter. Ja, her ser du, det dukker masse feilmeldinger opp. Tjo hei. 34 stykk. Fra de som er teknologisk mest avansert i verden, vil jeg påstå. Og det der er standarden for nettsider. Det er ingen som bryr seg om HTML, det er ikke så nøye, så lenge det virker. Og nettleserne passer på at det virker, og derfor så kaller man det suppe. Egentlig tag-sup da. Så da har dere lært det, og nå er jeg ferdig. Lover. Takk for i dag.